Fugler. Enkel og sikker artsbestemmelse. Av Michael Eppinger. Boken inneholder beskrivelser av over 170 fuglearter som en kan treffe på i Norge. Den har fargekoder og symboler som gjør det enkelt å bestemme artene ut fra størrelsen på fuglen. I tillegg har boken fargebilder av hver art som viser fuglens karakteristiske trekk, samt tegninger som framhever de typiske trekkene. Boken har også et ajour som viser når de enkelte fuglene kan påtreffes i Norge. Har register. For å lese mer om boken, klikk linken under.